Da skal vi fritere litt potet. Nå skal vi vise to veldig vanlige måter å fritere potet på. Vi har en panert variant, en krokettpotet, og vi har pommes frites. Det vi skal vise først nå hvordan vi lager en krokettpotet. En krokettpotet skal jo etter sigende være en, som en pølse. Den skal være avlang og rund. Her lager vi en litt annen form på den, så det blir kanskje litt feil å si en krokettpotet, men fremgangsmåten er helt lik. Vi har en potetpuré. For å få den helt perfekt og rund, så skal vi gjøre den litt mer avansert enn å bare rulle den i håndflata. Vi har silikonmatte her, som er halvsirkler. Da fyller vi rett og slett bare noen sånne. Kan vi vise på to der. Og så er det viktig at vi smører denne massen utover slik at den blir helt rett. Da bruker vi en stekespade. Det vi skal gjøre nå da skal vi lett fryse det inn, bare slik at det blir fryst på utsiden. Og så skal vi ta de ut av frysa, og så skal vi lime de sammen, og da får man en helt perfekt rund ball. Nå skal jeg på frysa med de. Nå er de lagt på frysa, så har vi tatt ut den lille juksepoteten vår som vi har juksa med. Der har vi da limt sammen to stykker. Som dere ser så er det en helt perfekt kule. Da har vi bare varmet de, eller temperert de litt på utsiden. Nå er den fortsatt halvfrossen litt inni. Nå er det en helt perfekt kule. Da panerer vi den i eggehvite. Her kan man også ta mel først, men på potet så har ikke det så veldig mye å si, for da vil ikke sprekke noe spesielt opp. Så da panerer vi den først i eggehvite, og så brødkrum. Da har vi rett og slett lagd brødkrum på dagsgammel loff, og vi har ikke brukt skorpa, vi har kun brukt selve innholdet i poteten. Så skal vi fritere den i olje. Oljen varmes opp til ca. 170 grader. Og så skal vi fritere den til han er perfekt. Ja, den er fin den. Og da er det viktig at man ikke bruker alt for høy varme. Det som skjer da er at han blir veldig fort stekt på utsiden, så er den fortsatt kald inni, og det er jo ikke ønskelig. Vi må ha passelig temperatur slik at han kan bli varm tvers igjennom, og når han er akkurat så varm vi vil ha den, så har den også blitt brun på utsiden. Da blir den akkurat sånn han skal være. Den her bruker jo litt tid, så det jeg tenkte mens den friterer, så kan vi også vise pommes frites. Her har vi jo først tatt pommes frites og blansjert i vann, veldig lett for å slippe stivelsen. Så har vi forkokt den i olje på ca. 120 grader, så den blir sånn lett gyllen, sånn som du ser her. Men nå er den fortsatt helt slapp. Da skal vi fritere den på samme temperatur som de friterte potetene, ca. 170 grader. Da skal de friteres til de er sprø. Det som er viktig når man friterer ting, ikke bare potet, men fritering generelt, det er når man tar det opp fra oljen, så for det første alltid bruke en hulløse eller hullsleiv, og legg det alltid på papir eller et klede, slik at det får rent av seg mest mulig olje. Jeg har ikke lyst til å spise det feite olja som renner. Og så salter man alltid etter at det er fritert, mens det står på brettet. Så da lille olja som fortsatt er igjen på poteten eller grønnsaken, den får saltet til å sitte. Og der igjen, for å se om poteten er ferdig, pommes frites, så må man kjenne på det med fingrene. En annen type fritert potet, som heter pommes pont-neuf, det er akkurat det samme som pommes frites, samme fremgangsmåte, men da har du mye større biter av potet. Da har du får nesten fire pommes frites-biter på en pont-neuf. Det finnes jo mange forskjellige typer fritert potet, både på den ene og andre varianten. Annen variant vi kan velge eller nevne i forhold til en sånn type potet som det her, det er jo noe som heter pommes bernis. Det er en potetpuré som skal fylles med litt trøfler. Og så skal den paneres i eggehvite og mandelmel.
Så der har du en helt lik fremgangsmåte, men litt annerledes bruk av råvarer, både I panering og I selve potetpuréen. Så da har vi der en rund krokettpotet. Og her. Perfekte hjemmelagde pommes frites.